Hallo alle sammen, jeg tenkte jeg skulle gjøre Yatagarasu, en veldig vanskelig level, som jeg alltid gjør. Jeg tror jeg har sendt den før. Nei, det har jeg ikke. Tenkte dere hadde lyst på noe litt kulere enn bare layout og sånt. Ja, sånn ja. Sånn man skal gjøre. Da. Jeg vinner det. Zelda! Hvor stod det Zelda? Dette. Det er mørkt, så må du kommente. It was very dark. Noen steder så kan det være ordentlig mørkt, men det er ikke så ordentlig mørkt hele tiden. Sånn er det på PC-en min, så er det ikke noe mørkt. Jeg må greie den. Det er det første gang! Blir! Hva er sånn denne delen? Ja, dritbra! Endelig!